Hallo, dette er en video med Edda og Juliana. Vi skal ha 5 forskjellige grimaser her, så jeg kan begynne. Zoologisk hage. Ja. Det var nummer 1. Nå kommer Juliana sin tur. Ok, og så meg igjen. Ja. Og så er det Juliana. Tar inn en liten joker på marken. Nei. Og så er det Edda igjen. Tror det endret seg hele tiden her. Ja, det tror jeg også. Og så er det Juliana igjen. Å, herregud. Og så er det meg. Solhistorie? Nei, zoologisk hage. Og så er det Solstol. Er det min tur? Ja, din tur. Og så er det meg. Edda, hallo. Nei, det er meg ikke. Å, det var alt. Du har stoppet. Nei, den har ikke stoppet. Ok, det var 4 år, Grima.